Der Forstäter i verden, som kan fremkalle frysninger på ryggen, bare navnet blir nevnt. Dachau, en av de mindre forstedene til München, er rett av dem. Det tredje rikets aller første konsentrasjonsleir lå her. Den ble bygd i 1933 i en tidligere ammunisjonsfabrikk. Selve leirområdet er nå omgjort til et minnemuseum. Selv om Dachau ikke var noen utryddelsesleir, var likevel tortur, sykdommer og brå død dagligdagse hendelser. Den opprinnelige brakkebebyggelsen er borte, men nøyaktige rekonstruksjoner gir en oppfatning av de forferdelige forholdene fangene levde under. Piggtrådgjerdet med vakttårnene står fremdeles. På vaktbygningen, den tidligere hovedinngangen til leiren, kan man fremdeles lese det under omstendighetene groteske slagordet «Arbeid meit frei». Gasskamrene maskert som dusjrom ble aldri brukt til masseutryddelse, men folk ble hengt i en stolpe her som en vanlig straff. Mellom 1933 og 1945 ble over 206 000 fanger registrert, mens utallige andre aldri ble skikkelig registrert. Jøder, religiøse og politiske dissentere og andre uønskede individer ble sendt hit. Mer enn 65 000 fanger døde, men det nøyaktige antallet vil aldri kunne fastslås. Tusener ble summarisk henrettet. Avstraffelse, som også omfattet opphengning i en stolpe og pisking, ble ilagt for den minste forseelse, for eksempel hvis sengen ikke var skikkelig redd opp. I årene 1940 og 1941 ble mange jøder drept av SS-offiserene, som nappet luene av dem, kastet dem ut i ingenmannsland og tvang fangene til å hente dem igjen. Hvis de gjorde det, ble de øyeblikkelig skutt for fluktforsøk. Nobody knew how many Jews there were in the camp at any time.
continually being carted off to other camps. Most of them died in the gas chambers in Auschwitz. When it could no longer handle all the corpses to be burnt, a second was built, and a gas chamber. The prisoners to be gassed were to be taken into the so-called washroom. There the doors would be shut and the room filled with poison gas. In Dachau, this installation was never put into operation. Nobody knows why. The only thing everyone knows is that pity played no part in the decision. For all prisoners who were too sick to work were sent to other extermination camps, often to Schloss Hartheim near Linz in Austria, where the gas chamber was in operation. Hygiene is your duty. Don't forget to wash your hands. The SS put up this notice in the crematorium. The ovens burnt day and night. But in the last few months before the rescuers came, the pile of corpses grew. There was not enough coal to burn them all. Putrefaction hung over Dachau. Among the local population, suspicion became certainty, as they saw with their own eyes priests were allowed to hold services in a primitive barrack hut chapel. The others were not allowed in, and any of them caught praying was severely punished.